Kjære Therese, du er så pen og klok. Takk. Hei, Therese. Husk at såkalt vanlige fly tester og sprer kjemiske stoffer og til og med virus i såkalte chemtrails. Hilsen lysets vokter. Så grusomt, altså. Takk for interessant opplysning. Absolutt. Ok, her kommer et langt spørsmål, da. Kjære finansfrue, nå har jeg fulgt denne bloggen en stund, og på meg virker det som kandidadiagnosen bare er noe du selv har bestemt deg for at du har. Erik kjøper dyre vesker til deg i stedet for å være en god ektemann for deg. Klart du får vondt. Du burde gå til en psykolog og finne ut hvem du egentlig er. Masse lykke til. Altså, ærlig talt, du aner ikke hvor feil du tar, altså. Erik kjøper bare dyre vesker til meg. Det er jo feil. Jeg kjøper dem selv, faktisk. Altså,